Velkommen til Fafo Østforum-webinar om innstramminger i regelverket for innleid arbeidskraft. Mitt navn er Anne-Mette Ødegård, og jeg skal lede dere gjennom dette webinaret. Det blir innledninger, og det blir anledning for dere til å sende inn spørsmål på SMS. Nummeret som dere kan bruke kommer på skjermen, så det er bare å begynne å sende inn spørsmål og kommentarer med en gang. Selv om det totale antallet innleide i norsk arbeidsliv er forholdsvis beskjedent, så har kombinasjonen innleie av arbeidskraft og arbeidsinnvandring ført til opphetede diskusjoner de siste 10 årene. Det er også regionale forskjeller, noe som var bakgrunnen for forbudet mot innleie innenfor bygg i Oslofjordområdet. Et av spørsmålene er da selvfølgelig for oss i Østforum, hvor avhengig bemanningsbransjen er av innleid arbeidskraft fra land i Sentral- og Østeuropa. Et annet spørsmål som vi foreløpig ikke har svar på, er lovligheten av innstrammingene. EFTAs overvåkningsorgan, ESA, mener at Norge med dette regelverket har brutt EØS-avtalen, nærmere bestemt at det er brudd på vikarbyrådirektivet. 9 bemanningsbyråer har levert et erstatningssøksmål på 35 millioner kroner mot staten på grunn av de nye innleiereglene. Det hevdes at regjeringens politikk vil medføre nedleggelser, bortfall av arbeidsplasser, oppsigelser av ansatte, og da særlig personer fra andre EØS-land. Fafo og Samfunnsøkonomisk analyse har fått i oppdrag av Arbeids- og inkluderingsdepartementet å undersøke konsekvensene av endringene i regelverket. Det vil si at forskerne skal følge utviklingen fra nå, eller for en stund siden, og 3 år fram i tid. På dette seminaret så presenteres de første funnene fra denne forskningen. Det vil si hva slags løsninger byggebedriftene ser for seg for å erstatte den innleide arbeidskraften. Et viktig formål med endringene er at det skal bli flere fast ansatt. Kommer det til å skje, og hvilke andre konsekvenser kan det nye regelverket få? Vil det føre til større bruk av underentreprenører og midlertidige ansettelser? Og vil endringene favorisere de store entreprenørene med tariffavtale på bekostning av de små? Her i dag så skal vi først se på omfang av innleie og bruk av østeuropeisk arbeidskraft ved Fafo-forsker Kristine Negård. Så vil Kristin Alsos, også Fafo-forsker, redegjøre for det nye regelverket og om forskningsprosjektet som nå er satt i gang. Og til sist vil Rolf Andersen vise resultatene fra undersøkelsen blant byggebedriftene. Vær så god, Kristine. Takk skal du ha. Skal vi se. Jeg skal si noe om omfanget av utleie og hvordan det har utviklet seg den senere tida, med særlig vekt på de siste åra. Jeg skal si noe om hvor avhengig bemanningsbransjen er av arbeidskraft fra EØS, og hvilke deler som særlig bruker den type arbeidskraft. Og jeg skal si noe veldig kort om hva som har skjedd med innleie innen bygg de siste årene. Og når det gjelder omfanget av innleie av arbeidskraft, eller utleie av arbeidskraft, avhengig av hvordan man ser det, så baserer jeg meg her på tidligere forskning. Vi har gjort en del både rapporter og notater om dette her tidligere. Og det er jo ikke veldig enkelt å finne ut hvor mange som er leid inn eller som er leid ut. Det er ikke sånn at bedrifter rapporterer inn antall innleide på samme måte som de rapporterer inn antall ansatte. Og selv om vi klarer å identifisere bemanningsselskapene i statistikken, så skiller ikke de i sine tall mellom de som leies ut og de som jobber i bedriftenes administrasjon. Vi har likevel en del tall. Og en tallkilde er tall fra NHO Service og Handel, som er da bransjeforeningen og arbeidsgiverorganisasjonene for store deler av bemanningsbransjen. Her leverer bedriftene inn tall for fakturerte timeverk og omsetning hvert kvartal, og det er tall som gir en god indikator på utviklingen i den mer tradisjonelle bemanningsbransjen. Og figuren her viser at
omfanget av utleie var ganske stabilt de første årene etter dereguleringen i 2000. Så fikk vi en kraftig vekst i og med EU-utvidelsen i 2004. Det vokste kraftig fram til finanskrisen i 2008-2009. Så fikk vi en dupp, og så ser vi at veksten har fortsatt med visse variasjoner. Og det var en nedgang under koronapandemien, for eksempel. Og vi hadde en all-time high i 2022. Og det man kan se her er jo at dette er en veldig konjunkturutsatt bransje. Det går opp og ned. Men man kan også se at det har vært en viss nedgang i de to første kvartalene i 2023. Det er jo også av interesse å se hvor stor andel av lønnstakerne eller av årsverka er utført av arbeidstakere som leies inn fra et bemanningsforetak. Og et anslag som vi har er at det er sånn ca. 1,8% av lønnstakerne per 2022. Det har vært litt høyere noen år, men ikke mye. Og så er det sånn at hvis vi hadde regnet årsverk eller timeverk, så ville nok dette tallet ligge litt høyere på sånn ca. 2%. Så langt i 2023 så ser vi at også disse tallene her som kommer fra SSB viser en viss nedgang. Det vil si at SSB-tallene for ansatte i bemanningsbransjen viser samme nedgang, ikke stor, men en viss nedgang som vi så i tallene fra NHO Service som viste fakturerte timeverk. Så er det jo som Anne-Mette sa, at dette her er en bransje som rekrutterer blant arbeidsinnvandrerne, og den rekrutterer også arbeidsinnvandrere til Norge. Dette her er SSB-tall for perioden 2021 til 2023, og vi har jo også tall fra tidligere. Per i dag så er det sånn at fire av ti ansatte, altså 40%, i bransjen er, kan du si, uten innvandringsbakgrunn. Det vil si at 6 av 10 er innvandrer eller er ikke bosatt, pendler mellom hjemlandet og Norge. Og det er like mange i den bransjen her som kommer fra EU-øst, som kommer fra Norge. Og det er så mange som pendler, 1 av 4 er oppgitt å være ikke bosatt, det vil si at de da reiser til og fra landet. Fra 2008 til 2022, altså over et lengre tidspunkt, så er det blitt flere arbeidsinnvandrere, flere som kommer fra EU-øst, og det har blitt stadig færre av de arbeidsinnvandrerne, for de kan jo også komme fra andre land, som kommer fra Norden. I sånn 2005-2007 så var det en del fra Norden. I dag er de nesten borte. Jeg har også forsøkt å se på dette her med hvor kommer de fra i litt mer sånn avgrenset grupper, fordi at det er veldig stor variasjon innad i bransjen. Man kan egentlig si at det er ikke én bemanningsbransje, det er flere bemanningsbransjer. Ulike segmenter som ser ganske ulike ut. Her er det tatt ut det som man kaller arbeider- og serviceyrker, altså mer manuelt arbeid, og gruppert det i yrker innen bygg og anlegg, yrker innen industri og transport, og yrker innen service, inkludert lager. Og hvis vi ser på bygg og anlegg, som kanskje er det vi er mest opptatt av her i dag, så er det sånn at nesten alle som leies ut har en innvandringsbakgrunn. De aller fleste av de som kommer enten fra, er bosatte innvandrere med bakgrunn fra EU-øst, eller det er ikke bosatte, og veldig mange av de store flertallet kommer også fra de nye EU-landene som kom inn i 2004. Innen industrien så er det, kan du si, færre bosatte østeuropere, men det er mange som ikke som pendler, og hvis vi ser på serviceyrker, så er det en god del innvandrere, men få av de kommer fra EU-øst. De som leies ut til bygg, kan du si 1 av 3 er ikke registrert bosatt, pendler. Det er stort sett menn,
Men blant de som bor her, så det en god del som har bodd ganske lenge I landet. Det ikke bare nyankomne, det folk som har vært 5 år, det folk som har vært 10 år. Og det vi kommer til å følge med på I dette prosjektet jo hvor I arbeidsmarkedet disse havner I 2024, 2025, over tid. Vi har også sett tatt ut her, det tall fra NHO Service og Handel, på timeverk som leies ut mot bygg og anlegg. Og man kan se at det her det, går det også opp og ned. Den røde linja glatta, den blå kan du si, de timetallene som rapporteres inn. Så vi ser det mye opp og ned. Men det man kan legge merke til at det har vært en jevn vekst, kanskje med unntak av noen få kvartaler, et år eller to, etter finanskrisen I 2008-2009. Bemanningsbransjen gått opp og ned, men innen bygg så har det gått ganske jevnt opp, helt til 2018-2019. Vi ser vi hadde en liksom all-time high på det tidspunktet. Og så har det vært en nedgang fra 2020 og frem til I dag. Det kan være flere årsaker til at man har sett denne nedgangen. Det kan være konjunkturer, det kan være endringer I regelverket, det kan være at koronapandemien hadde en effekt ved at færre valgte å reise ut. Men vi ser også her at det en ganske markant nedgang fra første kvartal til andre kvartal I 2023. Og så det jo sånn at bygg har stått for en betydelig andel av bemanningsbransjen over tid. Så når man på en måte ser en nedgang her, så forandrer også den bransjen seg. Helt til slutt så skal jeg si noe om dette med hvor stor andel innleie det I byggebransjen I ulike deler av landet. Her har jeg delt inn I Oslo og Akershus, som på en måte har vært de regionene hvor man har sagt at her det veldig mye innleie innen bygg. Og det har nok også det som delvis ligger til grunn for det nye regelverket. Og så de grå søylene, det fylkene som ligger utenfor tiltakssonen. Og de som følger med vet jo da at det noen fylker som ikke med I den figuren her, og det litt for å gjøre det enklere. Vi ser at I store deler av perioden så har andelen innleide vært nesten dobbelt så høy I Oslo og Akershus sammenlignet med resten av landet. Dette her for så vidt beregninger, det ikke eksakte tall, det finnes ikke eksakte tall, men vi har laget beregninger på dette her. Og så ser vi at forskjellene I det siste året, 2022, blitt litt mindre enn det de var tidligere. Ja, da skal jeg overta, og så skal jeg si litt om hva som egentlig da har skjedd, hvordan innstrømninger det vi har fått I regelverket. 1. april så trådde det altså nye regler I kraft for innleie av arbeidskraft. Vi har fått da kanskje det som har vært mest omtalt, da, et forbud mot å leie inn arbeidskraft fra bemanningsbedriftene innen bygg I det som vi kaller for Oslo-området, da, men som Oslo-Viken og tidligere Vestfold. Dette gjelder altså bygningsarbeidet, som da også omfatter det meste av det arbeidet som foregår på en byggeplass, og også anleggsvirksomhet, for eksempel på byggeplassen. Og også installasjon, sånn at for eksempel elektro vil også være omfattet av dette innleieforbudet. Og så det på en måte, når det gjelder geografiske avgrensninger her, så det hvor byggeplassen ligger som avgjørende. Så om du har en bedrift som etablert utenfor forbudssonen, så vil man likevel være omfattet av innleieforbudet på de oppdragene man gjør innenfor denne forbudssonen. Det var en overgangsordning for innleie som var avtalt før dette regelverket kom I kraft. Og da kunne man fortsette å leie inn frem til 30. juni. Det vi har sett så langt I det prosjektet vi holdt på med, at det virker som det var de fleste benyttet seg av denne overgangsordningen, så at I praksis så kan man si at denne regelendringen eller dette forbudet har trådd I kraft etter sommeren, da, så fra august cirka.
I tillegg til dette forbudssoner, så har man jo også innstramninger for innleie i bygg i resten av landet og for alle andre næringer. Og den innstramningen går på at man altså helt siden liberaliseringen av regelverket i år 2000 så har det vært en slags parallellitet med at man kan leie inn fra bemanningsbedrifter i samme grad som man kan ansette midlertidige direkte i bedriften. Og det har man delvis forlatt nå med denne endringen her. Nå er det sånn at man ikke lenger kan leie inn hvis det er til arbeid av midlertidig karakter. Og grunnen til at man gjorde det er at man både at regjeringen synes at denne unntaket både var for vidt, og at det ble misbrukt eller misforstått i stor grad, at man leide inn i større grad enn det den åpningen var ment på, og også var det rapporter fra Arbeidstilsynet om at det var vanskelig å kontrollere dette. Men det innebærer altså at nå fremover så er det i hovedsak når det gjelder for å dekke opp vikariater at man har lov til å leie inn. Men så er det et viktig unntak fra dette. Og det at i bedrifter der er tariffavtale, så kan man inngå en avtale med de tillitsvalgte om å leie inn i større grad enn det som loven i utgangspunktet oppnår for. Dette kravet til tariffavtale ble skjerpet i 2019, og da ble det sagt at det med husavtaler for eksempel var ikke lenger godt nok å ha det, og dermed kunne inngå en avtale om unntak. Nå må man ha en tariffavtale med en organisasjon med innstillingsretten, altså det er de større arbeidstakerorganisasjonene, typisk som Fellesforbundet for eksempel. Og så vet man jo ikke helt hvilke konsekvenser disse endringene hadde frem til de endringene som kom nå. De ble vedtatt rett før koronaen kom, sånn at det er litt vanskelig å vite hva tid konsekvensene av den endringen, hva tid vi har sett det, eller om de først kommer nå. Og så er spørsmålet hvilke konsekvenser får disse endringene her, og det er det vi skal prøve å følge med på i det forskningsprosjektet vi gjennomfører. Hovedformålet med endringer, som det er sagt fra regjeringens side, er at man skal, altså intensjonen er å øke bruken av faste direkte ansettelser. Og da er jo spørsmålet for disse, hvis man tar bygda, altså for disse entreprenørene som tidligere hadde folk fra bemanningsbedriftene som ikke nå lenger har mulighet til det, hvilke strategier er det de kommer til å bruke? For det er jo ikke nødvendigvis sånn at de kommer til å da gjøre som det regjeringen ønsker, og ta i bruk direkte fast ansettelser. Og hvis vi ser på litt de alternative strategiene, så vil jo det for det første være å bruke midlertidig ansatte. For det kan man jo også gjøre nå fremover når det gjelder arbeid av midlertidig karakter, selv om man ikke har lov til å leie inn på det grunnlaget utenfor forbudssonen, og ikke har lov til å leie inn i det hele tatt i forbudssonen, så kan man jo ansette folk midlertidig. Dette vil jo antagelig være mer ressurskrevende enn å bruke bemanningsbedrifter, så spørsmålet er liksom hvor reelt alternativ det er for bedriftene. Det som har vært vanlig i byggebransjen er å bruke underentreprenører. Typisk vanlig der man ikke har den kompetansen eller det faget i bedriften, eller der man har for lav kapasitet til å ta på seg, til å utføre de oppdragene man har tatt på seg. Så blir det jo interessant å følge med på da, om man får en sånn gråzone her, også da om det innleie som er forkledd som underentreprise som blir brukt, om man bruker underentreprise i mye større grad enn før, om det er andre bedrifter som kommer inn der, men også om dette med underentreprise sprer seg til andre bransjer som man tidligere ikke har sett dette i før. Et tredje alternativ er jo å bruke produksjonsinnleie i større grad. Altså det betyr at man leier inn overflødig mannskap, kan man si, da, fra andre produksjonsbedrifter. Altså typisk hvis en bedrift har litt lavere oppdragsmengde og en annen har høy, så kan man leie inn fra hverandre. Det er jo noe som har vært brukt, og som man kan se for seg kanskje kan brukes mer, gitt at det er ulik oppdragsmengde mellom bedrifter. Det er også mulig å bruke selvstendige. Det vil jo også kanskje medføre ikke være så krevende eller ressurser å både få tak i og følge opp det, så det er også uklart hvor reelt alternativ det er.
Det siste vi kan nevne er jo at spesielt når det gjelder de bemanningsbedriftene som har leid ut innenfor bygg i Oslo-området, så har jo de i realiteten nå fått et næringsforbud, så de vil jo også naturlig nok leite etter andre måter å tjene penger på enn det de har gjort frem til nå. Og da kan vi sånn sett se at det kan komme andre typer tjenester som vi ikke har sett i det norske arbeidsmarkedet tidligere, som også vil være viktig å følge med på. I tillegg til at bedrifter selv må ta ansvar for at de følger regelverket, så vil både Fellesforbundet og andre fagforbund og Arbeidstilsynet ha oppgaven til å følge med på også hva som skjer fremover. Bare si litt kort om det prosjektet vi har fått fra Arbeids- og inkluderingsdepartementet. Det skal pågå frem ut 2026, og hovedformålet er jo å følge med altså på hva som skjer da, på en rekke ulike områder som følger at regelverket har kommet. Som Kristine nevnte, så skal vi se hva er det som skjer med arbeidstakerne. Er det sånn at det er flere nå som får fast direkte ansettelse? Skjer det noe med lønns- og arbeidsvilkår og så videre? Vi skal også se med hva som skjer med bedriftene og deres tilgang på arbeidskraft og hvilke strategier de benytter seg av. Og vi skal også se på for eksempel med byggeaktiviteten, altså hva skjer nå fremover når byggebedriftene ikke kan få tak i arbeidskraft på en like lett måte som de kanskje har kunnet før gjennom bemanningsbransjen. Og det vil komme, vi skal benytte litt ulike metoder, altså blant annet en survey til bedrifter som vi allerede har gjort første runde, og som Rolf snart skal få presentere. Og det vil komme flere oppdateringer fra dette prosjektet underveis, og neste år, det tar jo litt tid før man ser virkningene og får data som kan analyseres, så det første liksom, ordentlig skriftlige oppdateringer fra dette prosjektet vil komme neste høst. Men da skal Rolf overta og så si litt om hva vi har funnet i den første surveyen vi har gjort. Takk skal du ha, Kristin. Som Kristin sa, så har vi kommet til å gjøre ulike spørreundersøkelser. Det jeg skal presentere her nå er en spørreundersøkelse blant bedrifter i byggenæringen. Og vi har trukket da utvalget fra medlemmer i tre arbeidsgiverorganisasjoner. Byggenæringens Landsforening, Bygghåndverk Norge og Nelfo. Og den er gjennomført vinteren våren 2023, så det er da en nullpunktundersøkelse. Så vi er nå på en måte, når vi gjør undersøkelsen, er vi ikke inne i den perioden hvor endringene i innleiereglementet har trådt i kraft for fullt. Som Kristin var inne på, så gjelder regelverket fra april, og så har man hatt en overgangsordning, så det er først nå etter sommeren at dette på en måte får full effekt. Så det vi har gjort nå er å på en måte spørre bedriftene hvordan de tenker seg at de skal løse disse innstrammingene når de nå etter hvert kommer. Vi har delt denne presentasjonen i to, og vi skal først se da på bedrifter som har oppdrag i forbundssonen, altså de som på en måte har fått den hardeste innstramningen i forhold til å bruke innleie i bygg. Og de kan da ha ulike strategier for å erstatte den innleide arbeidskraften. Vi har sett på tre interne strategier, det vil si at man på en måte ansetter flere faste bedriften. Det er jo på en måte hovedhensikten fra regjeringens side med innstramningen. Man kan også velge å bruke mer midlertidige ansettelser og bruke mer overtid. Altså dette er typisk interne strategier som bedriften kan sette i gang med den arbeidskraften de har eller rekruttere inn. Det er også ulike eksterne strategier man kan bruke. Man kan for eksempel øke bruken av underentreprenører. Det er jo på en måte, som også Kristin var inne på, en ganske vanlig i byggenæringen å bruke underentreprenører. Ja, til ting man ikke har selv, eller når man på en måte trenger mer kapasitet. Og så har vi øke bruk av innleie fra produksjonsbedrifter. Andre strategier er å på en måte øke andelen innleie utenfor forbundssonen for å bruke egne innenfor. Dette gjelder da for bedrifter som på en måte opererer både innenfor og utenfor forbundssonen. Så hvis man da på en måte tar de ansatte man har utenfor forbundssonen og flytter inn i forbundssonen, og så bruker man innleie på de oppdragene man har utenfor, hvor det er lettere da å få til den.
Så kan man også helt åpenbart velge å ta færre oppdrag. Det er på en måte en måte å håndtere en situasjon med for lav, hvis man har for lav kapasitet. Man kan utsette oppstart av prosjektene, og man kan forlenge, prøve å få forlenget prosjektperiodene. Dette er de strategiene vi i hovedsak vil se på, både for de som er utenfor og innenfor forbudssonen. Det vi ser er at bedriftene, når vi på en måte ser liksom det store bildet, er at bedriftene ser for seg å bruke, kaller det hermetegn, hele verktøykassa av strategier for å få dette til å gå opp når man på en måte skal erstatte den innleide arbeidskraften innenfor for forbudssonen. 48% ser for seg å bruke diverse interne strategier, omtrent like mange de eksterne, og så er det noen færre som på en måte ser for seg å bruke de andre litt mer skal ikke si, altså litt mer alternative metodene for å få inn nok folk. Hvis vi ser på enkeltelementene i den, så er det tre hovedstrategier som peker seg ut som de viktigste, sånn som bedriftene ser for seg dette fremover. Da. Det er økt produksjonsinnleie, det vil si at man leier inn ledig kapasitet hos andre, øker bruken av underentreprenører, som vi har vært inne om, og det å ta færre oppdrag. Det er en mulig strategi. Bruke mer midlertidige ansettelser er det også en del som sier. Selv om det på en måte er ganske strenge regler for det, så ser man for seg at det kan være en løsning. Også da overtid å ansette flere faste i bedriften, sier 20%. Det er jo på en måte hovedhensikten da med å få gjort med denne innstrammingen. Så det er en god del som sier at det er en strategi, men noe færre enn de andre tingene. Det er også verdt å legge merke til at det er innleieforbudet ikke vil påvirke vår bedrift i særlig grad. Det er det en av fire som svarer. Det betyr sannsynligvis at de har hatt begrenset innleie fra før. Det er jo ikke alle bedrifter som har hatt stort innslag av innleie. Og vi ser også, når vi ser liksom bak disse tallene, at det er noen forskjeller mellom store, små og mellomstore bedrifter. De store bedriftene svarer i større grad at de ser for seg å bruke mer midlertidige ansettelser, underentreprenører og innleie fra produksjonsbedrifter. Dette er nok i stor grad strategier disse bedriftene har også hatt fra før, og de har også administrativ kapasitet til å håndtere midlertidige ansettelser, som jo er på en måte en litt mer kronglete måte, og man skal oppfylle en del kriterier for å kunne gjøre det. Underentreprenører har vært vanlig for store bedrifter å bruke i større eller mindre grad, og også innleie fra produksjonsbedrifter der det har vært mulig. Så de ser nok for seg å bruke en god del av de strategiene de har brukt fra før for å på en måte veie opp for innleieforbudet. De mellomstore ser i større grad for seg at de vil begrense antall oppdrag og øke overtidsbruken. Det er på en måte mer på en måte interne og andre strategier. Og det er klart det er jo litt bekymringsfullt hvis man på en måte begrenser oppdrag er en hovedstrategi. Men på den andre side så er det også usikkert også hvordan konjunkturene vil spille inn i dette her sånn. Så det vet vi jo ikke enda. Økt overtidsbruk er da selvfølgelig også en klar mulighet. Mens de minste svarer i større grad at innleiefodet ikke vil påvirke dem i større grad, og det skyldes nok at dette er bedrifter som har hatt begrenset innleie i utgangspunktet. Og så har vi på en måte sett på, er det en måte størrelse, eller er det det å ha tariffavtale som betyr noe? Og da ser vi at det er antall ansatte som egentlig betyr noe i dette bildet for hvilke strategier man legger til grunn, og ikke om man har tariffavtale heller ikke. Så skal vi gå til de som jobber og som driver utenfor forbudssonen, hvor da reglene jo åpenbart er litt annerledes, sånn som Kristin har framlagt. Hvis vi først ser litt på hvordan dette opplandet utenfor for forbudssonen ser ut, så utgjør det 60% av det sysselsatte innenfor bygg. Det er 124 000 lønnstakere og nesten 100 000 arbeidere i arbeideryrker. Og det er klart lavere innslag av arbeidsinnvandrere enn i forbundssonen utenfor forbundssonen. Virksomhetene er knappe 1200, og halvparten er 3 eller færre ansatte, og halvparten jobber i virksomheter som er 10 ansatte eller mer, så det er på en måte det er en god del. Det er få, egentlig, så sysselsettingen ligger hovedsak i de store bedriftene. Innleien er lavere enn i forbrukssonen, og ca. 6 timeverk årsverk er arbeideryrker per 6% av timeverkene årsverkene i arbeideryrker per 2022.
Og store bedrifter har da oftest tariffavtale i større grad enn de små. Og også disse har vi da spurt om de samme strategiene, og vi ser på en måte noe av det samme bildet som vi så for de som lå innenfor. Og det er at man bruker interne strategier, eller man bruker hele settet, men man bruker noe høyere grad interne strategier, se for seg, det er utenfor forbudssonen. Omtrent halvparten ser for seg eksterne strategier, underentreprenører, produksjonsinnleie, og nære 60% ser for seg å bruke andre strategier igjen. Her ser vi at det er ganske mange flere som ser for seg å ta færre oppdrag enn det som vi så innenfor forbudssonen. Så det blir spennende å følge med hvordan det utvikler seg, om det faktisk på en måte materialiserer seg på denne måten. Ellers er på en måte tendensen den samme som vi så i forbudssonen, at man på en måte ser for seg å øke bruken av underentreprenører, innleie fra produksjonsbedrifter og bruk av overtid. Og de største bedriftene svarer i større grad at de ser for seg å bruke mer midlertidig ansettelse og innleie fra produksjonsbedrifter og øke bruken av prefabrikerte moduler som vi også har kartlagt inn i dette prosjektet. Det er for å på en måte rasjonalisere prosjektene sine. De med tariffavtale ser i mindre grad de med for seg å bruke flere midlertidig ansatte og ta færre oppdrag. Og de med avtale svarer også at i større grad at regelendringen ikke vil påvirke dem i særlig grad. De impliserer jo på en måte, i hvert fall indikerer nok, at de ser for seg at de på en måte vil kunne leie inn som før hvis de inngår avtale da med en fagforening. Og til slutt så spurte vi også om de var positive eller negative til innstrammingene. Og det er ikke noe hemmelighet at det har vært ganske mye støy rundt denne innstrammingen, og at en god del av bedriftene har vært imot. Og det ser vi i og for seg også i våre tall, at det er ganske mange som svarer at de er negative, eller ganske eller svært negative, og man er enda litt mer negative innenfor forbudssonen, naturlig nok, hvor de på en måte også har fått den hardeste på en måte, innstrammingspakka rettet mot seg. Takk skal du ha, eller jeg har det. Så skal vi ta en liten runde med spørsmål. Du kan stå der. Skal jeg stå her? Når dere skal nå følge dette forbudet i 3 år fremover, og så er det jo litt sånn usikre tider, og bygg er jo da også en veldig konjunkturutsatt bransje. Går det an å si noe om hvilke utfordringer det skaper sånn forskningsmessig, at det er svingninger? Altså vil den nedgangen eventuelt, kan det skyldes konjunkturer, eller kan det skyldes forbud, eller er det noen som vil svare på det? Det er jo vanskelig å kontrollere for konjunkturene. Vi vil selvfølgelig forsøke å gjøre det, men det er klart at hvis sånn som det er nå, så er, jo på måte, er det nesten i hvert fall innenfor rundt Oslo nesten stopp i nybygget, og det vil jo påvirke denne bransjen. Åpenbart. Og da er litt spørsmålet her, hva er det som har skjedd? Er det stopp i innleie eller stopp i bygging på en måte? Så det gjør det jo litt vanskeligere, åpenbart. Ja. Men det vil jo være en, altså når vi prøver å finne ut, altså vi må jo prøve å finne ut av årsakene til de endringene vi ser. Og da vil jo det selvfølgelig være noe vi graver i. Og samfunnsøkonomisk analyse har jo også databaser, så de bruker også, de kan se på utviklingen lengre tilbake i tid, og sånn sett kan være mulig å og ta vekk det skurret da. Ja, til en viss grad. Til en viss grad. Men det er klart at det er utfordrende et sted, absolutt. Ja. Mm. Bare lurt den surveyen dere har hatt nå, og så skal dere ha en survey igjen om et år. Er det de samme bedriftene, eller er det bare et nytt utvalg, eller? Det er det samme utvalget av bedrifter, og så er det ikke gitt at det er akkurat nøyaktig de samme som svarer, men det vil jo være på en måte, hovedparten vil jo være på en måte de samme bedriftene. Og da vil vi få vite mer, ok, nå har de sagt hva de tenker å gjøre, da får vi vite litt mer hvordan de har gjort det. Ja. Og så var det dette med tariffavtaler da, som vi ikke har snakket så mye om i dag. Men, Kristine, det at det er en større anledning til å leie inn når man har tariffavtale, tror du, hvis du skulle spekulere litt, tror du vi vil få en sånn økning i tariffavtaledekningen fremover? Kanskje i noen grad. Man hører jo partene, særlig på arbeidstakersiden, si at
Nå kommer det liksom forespørsel om tariffavtaler fra bedrifter som ikke har hatt det før. Så er det jo sånn at, kan du si, de største bedriftene har jo allerede tariffavtale, og de mellomstore har ganske ofte. Men det er klart at det vil nok være noen som nå tenker at det kan være lurt å ha. Og kanskje såpass mange at vi ser de tallene. Vi får følge med og se. Ja. Nei, for det ble jo sagt, ikke sant? Det har jo vært veldig mye sånne medieoppslag om og kritikk av regelendringen. Og da sies det også at det er en konkurransevridning bort fra de små. Men kan ikke også de små, fordi det er de store som ofte har tariffavtale, men kan ikke også de små inngå tariffavtale? Jo, det kan de, men de må nok ha noen organiserte. Du får ikke, det vil nok i hvert fall være veldig høy terskel for å få tariffavtale hvis man, kan du si, ikke har tarifforganiserte, eller bare har en som liksom skal stille opp for å skaffe denne tariffavtalen. Det synes fagforeningene er vanskelig. De mener nok at en tariffavtale må ha så mange medlemmer bak seg at man kan sikre at reglene og rettighetene i tariffavtalene følges ute på bedriftene. Så man kan jo si at det er jo en form for insentiv for å organisere opp bransjen, og kanskje også at arbeidsgiversiden ser en fordel ved å ha organiserte arbeidstakere. Så vi får følge med og se, men det er klart det snakkes alltid om sånne ting, og så når vi litt kjedelige folk skal sette oss ned og se på tallene, så er det, det skal ganske store endringer til før vi liksom ser det som en økning i organisasjonsgrad eller en økning i tariffavtaledekning. Det var et sånn oppfølgingsspørsmål som kom akkurat nå. Er tariffavtalen en garanti for at man kan leie inn? Hva hvis de sier nei eller stiller motkrav? Virksomheten ikke er i stand til å innfri? Nei, da sier de jo nei. Altså, det er jo på en måte, det skal jo være enighet om en avtale. Da må man jo prøve å finne en avtale som, kan du si, ivaretar både arbeidsgivers ønske og behov for innleie, og det at arbeidstakersiden og fagforeningen gjerne vil på en måte forsikre seg om at dette her ikke går på bekostning av å ansette direkte og fast. Så det vil jo bli jo forhandlinger og en, kan du si, vurdering. Man får det jo ikke alltid som man vil her i verden. Hadde du noe tillegg til? Nei, jeg synes det var fint. Det var fint svart. Ja. Nå kom det jo også, altså dette med innleie har jo, som jeg sa innledningsvis, vært omstritt i veldig mange år, ikke minst på grunn av arbeidsinnvandrerne. Og vi fikk en sånn innstramming da også i 2019, skjerpet krav til tariffavtale for de bedriftene som vil inngå avtale. Hvilken virkning tror dere at det har hatt? Svar på det. Nei, altså det er selvfølgelig vanskelig å si noe om hvilken virkning det har hatt. Men på den siden så kan man jo si at det store volumet på innleie, spesielt innenfor bygg og sånn, har jo skjedd i bedrifter som allerede har hatt tariffavtale med disse organisasjonene med innstillingsrett, altså typisk fellesforbundet. Så det skulle jo tale for at ikke det kravet har hatt så stor effekt på volumet i seg selv. Da. Og i tillegg så gjorde vi en undersøkelse før den tid der vi også så at mange bedrifter leide jo inn selv om de ikke hadde sånn avtale, altså fordi at de ikke kjente godt nok til regelverket eller av andre grunner. Så, ja, så det er ikke sikkert at den innstramningen har ført til en nedgang i leie i seg selv. Altså. Ja. Og så kom det et spørsmål nå om dere skal snakke med NAV i forbindelse med undersøkelsen, fordi at det er mange arbeidssøkere som kommer ut i arbeidslivet via bemanningsbransjen, og at det kanskje er noe, kanskje blir vanskeligere. Vi har ikke lagt inn å snakke med NAV i dette prosjektet, nei, men vi har en del andre aktører som vi intervjuer, og så videre, men NAV er ikke en av de. Nei. Men er det noen andre som har noen kommentarer til dette med at det kan bli, en vanskeligere vei inn i arbeidslivet for noen? Altså, vi skal jo forsøke å kartlegge, kan du si, ulike strømmer innenfor dette arbeidsmarkedet, altså dels innen bygg, men også mellom, kan du si, de som
jobber i bemanningsbedrifter og andre ved hjelp av disse registerdataene. Så noe informasjon vil vi nok få fra registerdata. Og det går jo an å følge for eksempel de som, la oss si, den type arbeidstakere da, som ofte ble, blitt rekruttert inn i norsk arbeidsliv via et bemanningsforetak, og prøve å se, ikke sant, hvordan kommer den type arbeidstakere inn i arbeidsmarkedet etter 2023. Ja. Så litt sånne analyser kommer vi til å gjøre. Ja, nei, men det er bra. Arbeidsinnvandrerne er, som Kristine har vist, veldig viktig for denne bransjen, og i Fellesforbundet så har de da også gjennomført en spørreundersøkelse blant sine polske medlemmer i bemanningsbransjen. Og 9 av 10 av dem ønsker seg en framtid i Norge, og mange ønsker seg da direkte ansettelser. Og over halvparten tror at det blir enklere på de nye, med de nye reglene. Så da får vi bare vente og se. Tusen takk for i dag, og takk for at dere så på.